Kyrre Nilsen fra NAF, og siden han en Åge Hansen, mann som eier Sigruveien bilverste. Og innenfor der igjen har vi Christer Olsen, der er helt kjøpende sammen. Ja, se på Tom Nyhus! Ja, Tom Nyhus! Se på Tom Nyhus! Tom Nyhus! Der forsvant vår Tom Nyhus. Hvor er du? Langt inn i sandfella.